question. Kjære venner i Senterpartiet. Anja fra Kristiansand, Tor Arne fra Oslo, Hege fra Sørum, Margrete fra Surnadal, Rosil fra Rygge og Alf fra Harstad deler de samme erfaringene som tusenvis av andre offentlig ansatte i Norge i dag. Arbeidsgleden overskygges av et system som er preget av kontroll, rapportering og detaljinstruksjon. Det er et system som gjør menneskene mindre. Og det gjør ikke tjenestene til innbyggerne bedre, snarere dårligere. Den høye tilliten som vi er så stolte av i Norge, den har jo preget hvordan vi organiserer samfunnet vårt. Og den norske modellen der partene samarbeider, den hadde aldri vært mulig uten gjensidig tillit. I Norge så vil vi gjerne ha det sånn at de ansatte får lov til å bruke huet og eget vett. Og det er også veldig, veldig lurt. For et land som Norge med en høyt utdannet arbeidsstokk, så er det veldig effektivt at problemløsninger skjer i første linja, i stedet for å ansette flere mellomledere som skal bestemme. Og så er det dokumentert at arbeidslivet i Norge blir stadig mer autoritært. Mer og mer av ledelsen på norske arbeidsplasser handler om å detaljinstruere og kontrollere de ansatte. Lærerne for eksempel. Hver fjerde lærer i grunnskolen sier, hver fjerde lærer, sier at de har opplevd å bli pålagt å undervise på en måte som de selv mener gir dårligere læring for elevene. De forteller at de må bruke stadig mer tid på skjemaer, på administrasjon, og mindre tid på undervisning. Og sånn dreper motivasjon og yrkesstolthet hos flinke fagfolk. Og sånn kan vi altså ikke ha det. Så hvordan har vi havnet i det uføre der skjemaer og rapporteringskrav vokser over øra, både på innbyggere, privat næringsliv og ansatte i offentlig sektor? Mye gikk i hvert fall gærent da New Public Management, som man kaller det, gjorde sitt inntog i offentlig sektor på begynnelsen av 90-tallet. New Public Management er en ledelsesideologi der man importerte prinsipper fra privat næringsliv og putta det inn i offentlig sektor i et forsøk på å effektivisere. All offentlig virksomhet i Norge i dag styres etter mål- og resultatstyring, som det heter. Det vil si at man lager mål som både skolene og sykehjemmet og alle andre offentlige tjenester skal styres etter. Og det høres kanskje greit ut, men problemet oppstår når de målene blir problemene oppstår ofte i hvert fall når målene blir kvantitative i stedet for kvalitative. For det er dessverre mye lettere å måle resultatene i skolen etter PISA-undersøkelser en grad av kritisk tenkning, for eksempel. Det er lettere å måle fravær enn et godt skolemiljø. Og det er lettere å måle antall minutter brukt per pasient enn det er å måle varme hender i helse og omsorg. Tillitsbasert ledelse. Takk. Tillitsbasert ledelse, dere, det er veldig god senterpartipolitikk. Vi sier jo at vettet er jevnt fordelt. Vi sier at den som har skoen på, vet best hvor skoen trykker. Vi er et parti som hyller det myndige mennesket og det sunne bondevettet, og mener derfor at ansvar og tillit må delegeres til førstelinja. Og jeg har da hatt gleden av å lede utvalget som skulle konkretisere Senterpartiets arbeid med en tillitsreform. Det var ikke en enkel jobb. Alle snakker om tillitsreform, men hvordan i all verden skal vi gjøre det i praksis? Kjære landsmøte, det arbeidet skal starte nedenfra.
Og hvem vel da bedre rustet enn Senterpartiet, med alle våre lokalpolitikere, og trua på det praktiske vettet, til å starte det arbeidet i kommunene? Og ja, veldig mye byråkrati pålegges ovenfra. Selvfølgelig gjør det det. Det vet vi alle. Staten er ansvarlig for mye av det byråkratiet som tres nedover offentlig sektor. Og i 2021, da skal Senterpartiet gå løs på New Public Management i statlige etater, i direktorater, i departementer. Overdrevent byråkrati tynger ned næringsliv, det tynger ned frivillighet, det er mye å ta tak i. Men dere vet hvordan man spiser en elefant, sant? En bit av gangen. Så vi starter i de sektorene der vi selv har arbeidsgiveransvaret i kommunene. Det dokumentet som vi skal vedta her, det er ingen quick fix. Det er ingen one size fits all. Vi kan ikke vedta tillit. Men utvalget vårt foreslår noen måter å organisere seg på, som gjør det enklere å innføre tillitsbasert ledelse i praksis. Og det handler om mange ting. Det handler om stedlig ledelse, faglig ledelse, færre nivåer, mer tverrfaglighet, mer faglig autonomi, smarte digitale løsninger, mindre øremerking. Det handler om dokumentrevisjoner, der man systematisk går gjennom skjemaer og forskrifter for å se om det er noe der som kan reduseres. Da København kommune gjorde det i helse- og omsorgssektoren, da fant de altså 200 dokumenter som de ansatte i helse- og omsorgssektoren måtte forholde seg til, og som kunne forenkles. 200 dokumenter. Et tillitsløft i kommunene, det er rett og slett hardt langsiktig arbeid. Men i bunn og grunn da, så handler det om å organisere seg for å samarbeide bedre. De som jobber i førstelinja i kommunene deres, de må ha kort vei for å komme med forbedringsforslag. Og det mener vi bør organiseres gjennom lokale trepartssamarbeid, der de ansattes representanter, administrasjon i kommunene og politikere fra flere partier møtes for å finne gode løsninger. Lokale trepartssamarbeid, det er altså noe som er helt unikt for Norge. Det er helt unikt i verdenssammenheng. Og Senterpartiet har veldig stolte tradisjoner. De to første kommunene som prøvde ut lokalt trepartssamarbeid her i landet, det var to Senterparti-styrte kommuner på begynnelsen av 90-tallet, Sørum og Steinkjær. Det her er jo ikke et dokument som på en måte skaper de skarpe uenighetene eller voteringene. Og det har ikke kommet så mange endringsforslag. Men jeg håper at denne debatten bidrar til å inspirere dere til å ta det arbeidet her med hjem til egne kommuner, egne programarbeid. Og jeg håper at dere vil invitere representanter for de ansattes organisasjoner hjemme hos dere til å fortelle hvordan dette kan gjøres i deres kommuner. Og så er det et endringsforslag som jeg vil kommentere spesielt, fordi at utvalget foreslår å revidere og snevre inn Riksrevisjonsmandat. Jeg vil gjerne presisere hva vi mener med det punktet, fordi jeg har forstått at den formuleringen av noen tolkes mer vidtrekkende enn det som egentlig var ment fra utvalgets side. Vi mener ikke å kutte all forvaltningsrevisjon, men vi mener at både omfanget og metodene for forvaltningsrevisjonen må endres. Og hvorfor det? Jo, fordi Riksrevisjonen i dag opererer etter rigide mål- og resultatstyringsprinsipper. Og på enkelte områder så er det ikke bare uhensiktsmessig, men det genererer mye mer byråkrati og målstyring i de etatene som blir kontrollert.
Derfor så sier vi at forvaltningsrevisjonene, de må forholde seg strengt til Stortingets definerte mål. De må holde seg til prinsipielle og overordnede spørsmål, og de må være varsomme med å bevege seg inn i gråsoner over mot politikk. Og det er for øvrig helt i tråd med det Stortinget sa da de vedtok mandatet til Riksrevisjonen i 2004. Og utvalget mener at Riksrevisjonen har est utover det mandatet de fikk da. Men Riksrevisjonen utøver selvfølgelig en viktig kontrollfunksjon, og del av den kontrollen skal også være forvaltningsrevisjon. Men vi trenger en grundig debatt om hvordan det foregår i dag. Tilliten som vi er så stolte av i Norge, den har ikke kommet av seg selv. Og den kan bygges ned. Det handler om hvordan vi organiserer samfunnet vårt, og om vi som politikere jobber for å bygge tillit, eller bryte tilliten ned. Et tillitsløft, kjære landsmøte, det krever mye av oss som politikere. Vi må slutte å vise handlekraft ved å detaljinstruere de ansatte. Vi må etterspørre mindre detaljert informasjon. Ja, vi må til og med akseptere at feil kan skje. Men vi kan ikke organisere samfunnet vårt ut ifra alt som kan gå feil. Vi må fokusere på alt det bra som kan skje når folk får tillit og ansvar. God debatt.